Ja, i denne videoen skal vi se hovedsakelig på funksjonene til hver av musklene i underekstremiteten. Kan vi starte øverst der. Dette her er musculus iliacus, som sammen med musculus psoas major danner musculus iliopsoas, som bidrar til fleksjon i hofteleddet, hovedfleksjon. Ved siden av så har vi musculus psoas minor, som også bidrar til fleksjon, og ikke er til stede hos noen individer. Da. Dette er musculus pectineus, som bidrar til fleksjon og adduksjon. Dette er musculus adductor longus, som bidrar til adduksjon. Og så har vi musculus gracilis, som bidrar til adduksjon, medialrotasjon og fleksjon i kneleddet. Så musculus iliopsoas, fleksjon i hofteleddet, musculus pectineus, fleksjon og adduksjon, musculus adductor longus, adduksjon, og musculus gracilis, adduksjon, medialrotasjon og fleksjon i kneleddet. Imellom så har vi også musculus adductor brevis, som bidrar til adduksjon. Dette er musculus sartorius, som har tre funksjoner, fleksjon i hofteleddet, fleksjon i kneleddet og lateralrotasjon. Dette er kvadricepsmusklene, som en felles gruppe bidrar til ekstensjon i kneleddet, utenom musculus rectus femoris, som på grunn av sitt utspring fra spina iliaca anterior inferior, i tillegg har fleksjon i hofteleddet. Musculus quadriceps femoris, den består av tre muskler. Fire muskler, mener. Musculus rectus femoris, musculus vastus lateralis, musculus vastus medialis og musculus vastus intermedius. Dette er musculus tensor fasciculate, som bidrar til fleksjon, medialrotasjon og stramning av tractus iliotibialis. Dette er hamstringsmusklene, som bidrar til ekstensjon i hofteleddet og fleksjon i kneleddet, består av musculus semitendinosus, musculus semimembranosus og musculus biceps femoris, som har to hode. Dette er caput longum og longus, og caput breve finner vi da her. Dette er musculus adductor magnus, som bidrar til adduksjon. Og så er musculus gracilis, som vi snakket om i stad. Da kan vi gå opp på setemuskulaturen. Dette er musculus gluteus maximus, som bidrar til ekstensjon og lateral rotasjon. Dette er musculus gluteus medius, som bidrar til abduksjon og både innover og utover rotasjon, avhengig av hvilken del. Altså fremre bidrar til innover rotasjon, mens bakre utover. Og så har vi en musculus gluteus minimus, som er under. Og den bidrar også til abduksjon. Hvis vi fjerner musculus gluteus maximus, så kommer vi til de små utadrotatorene. Dette er musculus piriformis. Dette er musculus gamellus superior. Og dette er musculus obturatorius internus. Dette er musculus gamellus inferior, og så er dette musculus quadratus femoris. Og alle disse musklene bidrar til utadrotasjon. Det er derfor utadrotasjon er kraftigere enn innadrotasjon. Da kan vi gå ned og se på leggmuskulaturen. Den deles inn i ulike grupper. Den ventrale muskelgruppen, den laterale muskelgruppen og den dorsale muskelgruppen. Den ventrale muskelgruppen bidrar til dorsal fleksjon og består av musculus tibialis anterior, musculus
extensor digitorum longus og musculus extensor hallucis longus. Den har også en musculus fibularis tertius, som ikke er til stede hos alle individer, men den bidrar også til dorsalflexion. På lateralsiden så har vi musculus fibularis longus, som bidrar til eversjon, men også plantarflexion. Og så har vi en musculus fibularis breve, som brevis, som bidrar til plantarflexion og eversjon. Bakpå så har vi musculus gastrocnemius, som har utspring fra femur, og derfor fleksjon i kneleddet og plantarfleksjon. Og under så har vi musculus soleus her, og den bidrar til plantarfleksjon. Dette er musculus plantaris, som bidrar til plantarfleksjon. Og så har vi de dype dorsale musklene, som bidrar til plantarfleksjon, men også inversjon. Og da har vi Tom, Dick and Harry, så det er musculus tibialis posterior. Dette er Harry, det Dick, som er musculus flexor digitorum longus. Og så har vi da musculus flexor hallucis longus. Så en kjapp repetisjon av disse ulike gruppene. Ventrale muskelgruppen bidrar til dorsal fleksjon. Laterale muskelgruppen til eversjon og plantarfleksjon. Og så har vi den dorsale muskelgruppens overfladiske lag, som bidrar til hovedsakelig plantarfleksjon. Og hvis vi fjerner de og kommer til den dype muskelgruppen, så bidrar den dype muskelgruppen til plantarfleksjon og inversjon. Det var det.